Katrine Moholt. Katrine. Hei. Vi er live på Se og Hør Radio nå. Hei, hei, hei. Begge så flotte Moholt-jenter. I kveld, hva det dere har på dere? Jeg har en kjole fra London. Jeg fra Floyd. Strålende, vakre mor og datter. Hvordan står det til med dere nå? Begge jo I underholdningsbransjen. Hvordan går det nå? Det fullt press før julesesongen? Du, jeg jo I mamma-permisjon. Men Evelina har fullt kjør, så hun jo lommekjent på teatret, for hun spiller jo Pippi Langstrømpe. Mm. Så jeg på hjemmebanen til Evelina nå, så det blir veldig gøy for henne å sitte I salen. Veldig gøy. Så se hvordan de ser fra salen, det blir veldig gøy. Hvordan det å oppleve at datteren din I arbeid, mens du hjemme med barn? Det funker veldig bra, altså. Hun spiller Pippi Langstrømpe I helgene, så jeg veldig stolt. Veldig flink jente. Du ble jo mor igjen nå I sommer. Hvordan går det nå? Du, det helt fantastisk å få lov å være voksen mamma, og ikke minst ha voksne søsken, eller store søsken. Det masse hjelp og masse kos, og det første kvelden vi på en måte uten henne nå. Så hun på hotellet her borte, så jeg bare har telefonen klar I tilfelle jeg må gå og amme. Savner du allerede? Ja, ja. Jeg gjør det, så jeg må kose ekstra mye med den der storesøsteren. Jeg skulle spørre, altså, det jo stor aldersforskjell mellom barna. Altså den siste og deg, for eksempel. Hvordan, Storen jo 17. Ja. Hvordan oppleves det? Hvordan det? Det helt genialt. Veldig koselig. Det burde flere ha gjort. Fått barn når man var veldig ung, og så også når man begynte å bli litt godt voksen. For det utrolig hyggelig. Og jeg koser meg så fælt med veslejenta nå, altså. Veldig deilig. Vi har 10 uker. Hvordan opplever du det, å ha en så liten søster? Det kjempeflott. Det jo så gøy når man kan oppleve det når man såpass stor, at man ikke bare 2 år og ikke husker det så mye fra når man var så liten, da. Så det kjempehyggelig å få kose, og ja, det så veldig stas. Så. Det blir noen flere barn etter den siste? Ja, ja, nå har jeg jo begynt på, dette begynnelsen på kull 2. Jeg har jo ferdig med kull 1, så jeg begynt på kull 2. Så nå kommer de til å komme på løpende bånd. Tusen hjertelig takk, og ønsker en strålende aften.